Ok, hei alle sammen! Hei! I dag så er jeg her med... meg, Liam. Jeg heter Liam. Ja, han heter Liam. Og i dag så skal vi ha julegave... Da... Vi skal ha... Vi skal ha en julegaveguide for gutter, eller for han. Altså ting som folk kan kjøpe. Ting som dere kan kjøpe til guttevennene deres, eller brødre, eller forelskede personer, kjærlighetsting, og andre ting. I hvert fall, så er det vel ikke så veldig mye mer å si enn det. Nei, nå begynner vi. Liam, ting nummer én på lista som du har skrevet, hva er det? Ting nummer én, ok. Det første på listen min er deodorant, som er en must have for gutter. Fordi alle vet at gutter stinker dritt. Så det trenger deodorant. Hva slags merke liker du best da? Akkurat nå så bruker jeg Hugo, heter det, Boss. Nummer to på min guide som jeg har skrevet uten noen hjelp fra Ellen, er hårvoks slash hårgelé. Det spørs jo hva guttene bruker, det kan kanskje finne ut. Eller ved å gjøre litt sånn spionering eller stalking. Akkurat nå så har jeg ikke i noen ting som er kanskje et problem hvis jeg skal filme video. Bare la oss ta et øyeblikk og nyte Leons fantastiske, fluffy, krøllete, ikke hår. Ja, men sånn, jeg ikke må på meg. Ta-da! Nummer tre! Åja. Kino, gavekort, iTunes, App Store eller Spotify gavekort. Ja, man kan også slenge et Netflix gavekort også hvis du føler deg litt ekstra generøs. For eksempel, App Store er veldig populært, som du kan kjøpe i mange butikker, sånn Elkjøp og Ekspert og sånne, sånne butikker. Så du kan kaste penger på helt unødvendige apper? Ja, sånn... ja! Ja? Ja, du har helt rett! Nummer fire er dusjsåpe, som kanskje ikke er så veldig normal ting å kjøpe til en annen person. Men hvis det er en person for eksempel som du sitter ved siden av i timen, som du ikke kan liksom endre på, så er det veldig fint å gi dem dusjsåpe til jul, fordi, som alle vet, gutter stinker dritt. Nummer fem! Nummer fem! Ørepropper! Ja, ørepropper som du kan se her. Jeg har vært veldig flink å... ja. ...klart å gjøre det her til en stor ball med greier. Nummer seks! Data, Playstation. Hvis du har en kjæreste som for eksempel er en gutt... ja, det var det jeg skulle si. Hvis du har en kjæreste som for eksempel tilfeldigvis er en gutt, og du har tenkt å kjøpe et spill til den personen, ikke kjøp FIFA i 2007-2005. Jeg vet ikke om de hadde det i 83, men sikkert. Ikke kjøp det, fordi da kommer du aldri til å se han igjen. Nei. Puff borte. Ha det. Nummer 7 er skjerf, fordi alle vet at det er veldig kaldt om vinteren. Naturligvis. Nei. Er det? Hvor har du fått det fra? Du var der i juletre. Og... Gud, jeg prøver å lage video her! Jeg trodde du skulle være sånn. Ok, la oss komme tilbake til video. Ja, men syv er skjerp, som jeg har prøvd å si sånn 5 ganger nå, naturligvis. Og... da, når man har på seg skjerp, så blir man kanskje litt mindre. Og helst et skjerf som ikke klør eller stikker. Helt enig. Du er veldig enig. Ok, la oss gå videre til nummer 8. Du sa jeg litt høyt. Nummer 8 er parfyme. Fordi alle vet at gutter stinker... dritt. Dritt. Nummer 9. Bærbar strømbank. Lader slash powerbank. Jeg tror det er det det heter. Det er rett og slett en sånn der firkantet dings som du kan kjøpe til sånn 200 eller noe, som man kan lade opp og ta med seg veldig lett. Som også hvis du plutselig trenger strøm til mobilen, og du ikke har stikk... og du ikke kan sette deg ned ved siden av stikkontakt og sitte der i en time, så kan du bare proppe laderen inn i den strømbanken. Og inn i mobilen også, fordi det er sånn det fungerer. Og da får du ladet mobilen på tur. Men hva med hjemmelagde gaver da? Hjemmelagde...
hjemmelagde gaver. Ja. Sånn et tre. Ikke rød tre! Hvis, ok, også hvis dere ikke har råd til for eksempel parfyme eller bærepassere bag, så kan dere alltid bare gi han denne. Oi, jeg ødela den. Yes, skal vi da ta siste tingen? Ja, ti! Jet hands. Lue, eller beanie, som det da kan kalles. Det er jo naturligvis veldig kaldt om vinteren, og da er det veldig fint med noe som kan varme ørene eller håret. Og da kan man bruke... Varme håret? Hode. Og med det så håper vi at dere har fått noen fine tips. Yes. Mm. Så... Vær så god. Ja, vær så god. Bare hyggelig. Takk meg senere. Gutter, hvis dere får plutselig veldig mye sjampo og deodorant og parfyme i jul, så vet dere hvem sin skyld det er. Husk å like videoen, hvis dere følger for det. Kommenter under, fordi hei hei. Og subscribe hvis dere følger for det, fordi... Ja. Hey. Yes, og med det så sier vi det. Ha det! Ha det! Lik videoen! Kommenter nedenfor. Hæ? Jeg har ikke stemme igjen, jeg også. Må du klappe hver gang? Kom igjen, dere! Nå! Mm. Yes! Ja! Kom igjen, da! Men det er tusen. Det er vanlig greie, gjør jeg. Ja, men jeg skjønner. Åh, gingerbread, så kunne du kalt den ginger. Ikke sant? Kjente du ginger? Wow. Wow. Wow, Mia. Wow. Just wow.